Hjertelig velkommen til dette webinaret om en praktisk retningslinje for å unngå mikroplast på avveie fra kunstgressbaner og for å gi anbefalinger for oppsett og vedlikehold av kunstgressbaner via SDG Striker-prosjektet. SDG Striker har som mål å øke kunnskapen i grasrota ved å støtte implementeringen og kommunikasjonen av målene for bærekraftig utvikling. Relevante forskningsresultater i bærekraftsaspekter er blitt samlet på tre fokusområder: energifattigdom, energieffektivitet, solcelleanlegg og alternativer til innfyll med mikroplast i kunstgressbaner. EU-kommisjonens finansiering av prosjektet under Erasmus Plus-programmet er vel anerkjent. De 17 SDG-ene er vist i denne figuren. Det er et delt konsept for fred og velstand for mennesker og planeten. Totalt inkluderer de 169 mål, som er tildelt de forskjellige målene. Ifølge FNs idrett generelt er en viktig mulighet for bærekraftig utvikling. For å oppfylle SDG-ene er det viktig å ha et aktivt samfunn og stimulere fysisk aktivitet. Idrett er nyttig for å nå disse målene. Fysisk aktivitet er viktig for å forbedre helsen og bidrar til både forebygging og behandling av sykdommer. Idrett har en positiv effekt på fysisk aktive mennesker på et sosialt, fysisk og mentalt nivå. Idrett gir ikke bare fysiske goder, som god kondisjon. Idrett er med på å formidle en sunn livsstil til barn. Fysisk aktivitet har positiv effekt på mental helse, selvtillit og selvbilde. Idrett fremmer toleranse og respekt, og det bidrar til myndiggjøring av kvinner og unge, enkeltpersoner og lokalsamfunn. Så hvorfor kan fotball akselerere spredning av SDG-er? Over hele verden besøker millioner av voksne og unge idrettsstadioner. Hvert år blir det skapt inspirerende livslange minner inne på idrettsanlegg. Idrettsanlegg gir den ideelle muligheten for fansen å bli klar over solenergiproduksjon på stedet, energi- og vanneffektiv bygningsdesign, null avfallspraksis, resirkulerings- og komposteringsprogrammer, etc. Relatert til dette er minimerte miljøpåvirkninger, økonomiske fordeler samt merkefordeler, etc. En pilot av SDG-prosjektet er relatert til bekymringene rundt mikroplast i kunstgress og gummigranulatet som brukes til fotballbanene. Problemstillingen jobbes med i Norge. Målet er å finne et grønnere alternativ til mikroplast. Med denne piloten blir fire SDG-er adressert, inkludert mål 9, industri, innovasjon og infrastruktur, mål 11, bærekraftige byer og lokalsamfunn, mål 12, ansvarlig forbruk og produksjon, mål 13, klimahandling. I Norge er fotball den mest populære sporten. Fotball er helsefremkallende for barn og voksne. Etterspørselen etter kunstgressbaner er stor, og derfor er det viktig at man legger til rette for bygging av nye baner. Dette gjelder ikke bare i Norge, men også resten av Europa. European Chemicals Agency opplyser at hver dag brukes idrettsbaner med fyllmateriale av plast eller gummikorn av millioner av europeere. Disse fyllmaterialene brukes veldig ofte, da de gir flere fordeler. Med slikt fyllmateriale er banene mer holdbare og værbestandige, og i tillegg gir det mer støtdemping og trekkraft. Imidlertid må man vurdere kunstgressbaner som bruker plast og gummimateriale opp mot problemet med mikroplast og de relaterte miljøbelastningene. Som det fremgår av denne figuren, er et kunstgressystem bygget opp i lag som samhandler på en kompleks måte. Børsting, STRIPPing, rengjøring og vanning gjøres vanligvis av frivillige eller heltidsansatte. I tillegg er påfylling av fylling også en del av vedlikeholdet. Levetiden til en kunstgressbane avhenger av kunstgresseteppet og er vanligvis rundt 12-15 år uten vinterdrift. Hva er mekanismen bak fyllingstap og mikroplastfrigjøring? Generelt foregår frigjøring av mikroplast i miljøet gjennom slitasje av kunstgressfibrene og spredning av fyllmateriale. Vi kan vurdere forskjellige utganger, for eksempel. Utganger til jordområdet rundt. Asfalterte områder rundt banene og deretter til avløp via rist, svinn fra sko og klær fra spillerne. Innemiljø gjennom partikler i sportsvæsker, sko og klær. Fjernes ved støvsuging eller slippes ut i avløp via vaskemaskiner. Drenering via overvann, siver nedover, utslipp til kloakk eller utslipp til nærliggende bekker på grunn av nedbør. Det er ikke en definisjon av mikroplast, men ifølge European Chemicals Agency når man snakker om mikroplast, små, vanligvis mikroskopiske og faste partikler laget av en syntetisk polymer. Mikroplastpartikler kan føre til utfordringer på grunn av flere årsaker. Når det gjelder størrelsen, typisk er mikroplastpartikler mikroskopiske og kan derfor lett inntas og deretter overføres opp næringskjeden. Motstand mot biologisk nedbrytning av miljøet,
På grunn av sin høye motstand mot miljøforringelse etter frigjøring er mikroplastpartiklene i miljøet i veldig lang tid. Nedbryting til kontinuerlig mindre partikler. Via fragmentering blir partiklene nedbrytende i miljøet i partikler som blir mindre og mindre. Umulig å bli flyttet fra miljøet. Når mikroplastpartiklene er blitt frigjort til miljøet, er det ikke mulig å fjerne dem igjen. Mikroplast forurenser kontinuerlig økosystemet og er funnet i ferskvann, marine så vel som terrestriske økosystemer. Dette oppstår ikke bare for miljøet, men også for menneskers helse. Etter å ha analysert forskjellige farlige stoffer og komponenter i selve mikroplast og mikroplast, foreslo European Chemicals Agency en begrensning av et fullstendig forbud mot tilsatt mikroplast, for eksempel i kunstgressbaner. Deretter ble Komiteen for samfunnsøkonomisk analyse og Komité for risikovurdering enige om forslaget i desember 2020. Komiteen for samfunnsøkonomisk analyse støttet imidlertid ikke fullt ut forestillingen om å inkludere fyllmaterialene i kunstgressbaner, da de regnet med at det var en politisk beslutning, hvis utslippsreduksjon eller mikroplast er hovedområdet. Ifølge informasjon på nettstedet til European Chemicals Agency forventes det fortsatt en diskusjon med medlemslandene og en beslutning for 2023. Etter hvert som bekymringen for mikroplast blir mer og mer relevant, er det definitivt fornuftig å tenke på alternative fyllmaterialer til gummigranulat. Som allerede nevnt tidligere, gir imidlertid alle tilgjengelige alternativer egne fordeler og ulemper. Før et alternativt granulat iverksettes, bør flere punkter vurderes. Miljødimensjonen. Hva er miljøpåvirkningen over hele produktets livssyklus, råvare til utløp? Er det noen gjenbruks- eller resirkuleringsmuligheter av materialet? Hva er mulige påvirkninger dersom utfyllingen havner i naturen? En teknisk dimensjon som angår kvaliteten og holdbarheten til det alternative materialet, hvor ofte trenger det å byttes ut eller fylles på nytt? Hva er kvaliteten og holdbarheten til materialet? Hvor ofte må den skiftes ut eller etterfylles? Og sist, men ikke minst, er også veldig import den sosiale dimensjonen som angår helse og sikkerhet for spillerne og tilhørende aksept. Hvor trygt og sunt er det alternativet for spillerne? Hvordan påvirker det spillere egenskapene? Den økonomiske dimensjonen. Hva er prisen på materialet? Er det økonomisk gjennomførbart? Er det økonomisk gjennomførbart? Hva er prisen på materialet? Videre oppsummerer tabellen nedenfor merkbare forskjeller mellom de to alternativene naturgress kontra kunstgress. For naturlig gressplasser er det nødvendig med betydelige mengder vanning for vekst, og hvis det ikke håndteres nøye, er det risikoen for at næringsstoff, kjemisk utvasking av plantevernmidler og gjødsel kommer i vannveier. Vanning av kunstgress er ikke nødvendig MTP-vekst, men noe vanning er nødvendig for vedlikehold av spesielle typer kunstgress. Naturlig gress hjelper til med å fjerne karbondioksid fra atmosfæren gjennom fotosyntesen og lagre det som organisk karbon i jord. Dette gjør det til en viktig karbonvask. For utslipp av kunstgress oppstår karbonutslipp under prosesserings-, produksjons-, transport-, installasjons-, vedlikeholds- og deponeringsfasen. Materialets innvirkning over hele livssyklusen øker karbonavtrykket. Gress er et naturlig produkt dyrket av frø. Vann og kjemiske tilførsler, gjødsel og sprøytemidler, er nødvendige for vekst og kvalitet. For petrokjemisk produkt med kunstgress der det meste brukes i jomfruelige materialer. Noen av materialene kan være laget av resirkulert materiale, for eksempel. Gummigranulat og pad. Det er ingen definitiv slutt på livet til naturlig gress, men det kan erstattes for å forbedre den nåværende overflaten. Normalt er ingen avhending nødvendig. I kontrast havner kunstgress vanligvis i forbrenning av deponi der det tar lang tid å dekomponere. Derav er avhendingskostnadene ganske høye. Naturlig gress gir naturlig varmeavledning. Varme blir absorbert av gresset, og det kjøler omgivelsene. Kunstgress gir vanligvis en varmerefleksjon slik at materialet tar opp og utstråler varme og derfor varmer det omkringliggende miljøet. Dette kan være ubehagelig og utrygt i varme værforhold. Fargen på kunstgresset kan påvirke refleksjonsnivået. Uavhengig av fordeler og ulemper er det et sterkt behov for kunstgressbaner. Asfalt eller grusbaner anses ikke lenger som gode spilleflater av klubber og spillere, og har derfor blitt omgjort til naturlige eller kunstgressbane over tid. Kunstgressbaner muliggjør et helårs sportsaktivitetstilbud for lagidrett, spesielt i svært tette byer så vel som regioner med høye landpriser. Følgende del av dette webinaret gir noen anbefalinger som spesifikt tar for seg de forskjellige interessentene som er utført. I tillegg til fordelene med kunstgressbaner,
må operatører og brukere gjøres oppmerksom på deres ansvar for de økologiske og sosiale effektene som går hånd i hånd med dem. Forseglede områder ved urbane steder som er egnet for konvertering til kunstgressbaner. Realiseringen på slike områder bør foretrekkes for å dekke etterspørselen. En annen anbefaling er å evaluere den lokale etterspørselen i detalj og også vurdere det mulige skiftet til nye trendidretter. Hva med spillernes mening? Kunstgress spiller en sentral rolle i mange menneskers liv og gjør det mulig å spille sport utendørs hele året. Gummigranulat er fremdeles den foretrukne innfyll, men brukerne ser kork og andre innfyll flere plasser som et alternativ. Generelt sett forventer flertallet av respondentene at kunstgressbaner blir mer miljøvennlige. For mange mennesker, spesielt unge, er fotball og følgelig også fotballbaner et veldig viktig aspekt av deres liv. Av denne grunn, og fordi spillerne ønsker å se mer miljøvennlige felt, gir dette en god mulighet for moderne deltakelsesprosesser på kommunalt nivå. Dette kan hjelpe lokalsamfunn med å finne gode økologiske løsninger og etablere praksis kommunalt. Det er et stort antall alternativer og forskjellige leverandører av kunstgressbaner. Derfor bør foreløpig planlegging og beslutningstaking i stor grad være uavhengig av produsenten. Produsenten skal kunne gi informasjon om vedlikeholdsinnsats og kostnader, inkludert påfylling av påfyll. Det er viktig å kreve garantier langt over den lovlige garantien for holdbarhet og levetid for granulater og kunstgresseteppe, ettersom banen er utsatt for betydelig forvitring. Det bør undersøkes om det er tilstrekkelig etterspørsel for å oppnå en høy bruksintensitet enn naturgresset. Hvordan er kunstgressbaner strukturelt integrert? Valget av beliggenhet, omgivelser og utforming av kunstgressbanen avhenger av lokale forhold, lovbestemmelser og operatørens preferanser. Et kunstgress er gjennomtrengelig for vann og tapper nedbørsvann. Det skilles mellom infiltrasjon, vertikal drenering, oppsamling og drenering, horisontal drenering og støtter. Drenering. Det meste av vannet siver bort på eller ved siden av kunstgressfeltet. Resten blir samlet og utskrevet. Ved valg av sted bør lokal vannforvaltning og økologiske forhold, inkludert ekstreme værhendelser og flom, vurderes. For å unngå tap av påfylling på grunn av kraftige regnhendelser, er det viktig å skape generøse infiltrasjonsområder i området rundt. Hvis regnvann er eller kan slippes ut i stormkloakken eller direkte i mottaksvannet, anbefales installasjon av filterelementer for å beholde fyllingen. Når det gjelder kombinert kloakk, må retensjonsalternativer vurderes. Hvor ligger kunstgressbaner? Basert på en studie som er avhengig av Tyskland og Sveits, varierer plasseringen av kunstgressbaner veldig. Innenfor en radius på 1 km kan det være over 50 000 mennesker som bor eller nesten ingen. Kunstgressbaner skal være fullstendig dokumentert i en offisiell database i henhold til beliggenhet, omgivelser og konstruksjonsmetode. I tillegg bør også befolkningstettheten, så vel som miljø- og naturvernaspekter i en definert radius inkluderes. I tillegg bør kunstgressbaner implementeres i tette, urbane områder, men ikke i vannbeskikkelse eller flomområder. Eventuelle subsidier bør være basert på faktisk etterspørsel og bør ikke gis for bygging i naturområder som trenger beskikkelse. Hva med den økonomiske dimensjonen til kunstgressbaner? Det er veldig store kostnadsforskjeller, ettersom forskjellige kunstgressystemer krever forskjellig oppbygging og vedlikehold. Årlig kostnadsvurdering utjevner mange forskjeller mellom naturlige og kunstgressbane. Når det gjelder brukstimer, er det klare kostnadsfordeler for kunstgressbaner. Hvis dette også vil være tilfelle når flere og flere miljøbestemmelser blir relevante, er det fortsatt usikkert. Den økonomiske gjennomførbarheten av kunstgress bør være basert på en detaljert kartlegging av etterspørselen i brukstimer per år. Dette bør bestemmes over lengre tid før beslutningen om å bygge tas. Det er også viktig å vurdere eksterne kostnader på grunn av forventet miljøskade. I den økonomiske analysen er det nødvendig å også ta hensyn til kostnadene for opprydding, strukturelle tiltak som barrierer, vegger, ytterligere innsats for avløpsrensing for å redusere utslipp, så vel som levetidsfasen som resirkulering, termisk utvinning, etc. Videre må også kostnader for potensielle fremtidige krav i denne sammenhengen inkluderes i analysen. Hvor mye utfylling er på banen, og hva utfører den? Noen får resultater på endringen i partikkelstørrelsesfordeling over tid, antyder at ytelsen til fyllet blir pulverisert over tid, det blir mer sprøtt. Delvis blir fyllet fordelt veldig ujevnt på banen. Denne effekten øker med alderen på banen.
De sentrale anbefalingene her at innovasjonsinnsats for utfyllingsfrie kunstgjerde systemer og alternative fyllmaterialer bør oppmuntres. Systemene skal testes i demonstrasjonsprosjekter. Når du utvikler nye utfyllinger, bør den tekniske ytelsen og risikoen for personskader angående de forskjellige systemene huskes. Det en dissens i vitenskapelige publikasjoner angående oppgaven som fyller opp over et bredt område på banen som et resultat av komprimering. Derfor bør det verifiseres eksperimentelt og i praksis i tilfelle videre bruk av ytelsesfylling i fremtidige kunstgjerdesystemer. Hvor mye fylling går tapt? Innfyllingstapene varierer betydelig. I en studie i Tyskland og Sveits fyller den gjennomsnittlige ytelsen. Tap 2,98 timer per år med 2,68 timer per år må fylles på nytt. Det ikke funnet en sammenheng med alderen på banen, men en lav tetthet av utfylling ser ut til å favorisere utslipp. Ettersom påfylling og tapsrater ikke korrelerer og de eksperimentelt bestemte tapsratene betydelig høyere enn mange nylig publiserte verdier, eksperimentelle bevis på tapsrater avhengig av design, pleie og vedlikehold samt type og intensitet av bruk skal utføres og gjøres gjennomsiktig. Spesifikasjonene for tapsatsene bør fastsettes i de tilsvarende utlysningene og de relevante regionale standardene. Avhengig av hvor krevende disse tapsratene definert, favoriserer dette også ufylte eller rent sandfylte steder? Hva kjent om fibertap? Fra et miljøperspektiv det ikke bare nødvendig å se på ytelsesfylling, men også på fibertap. De få tilgjengelige eksperimentelle studiene antyder store tap av kunstgressfibre. Utladning kan variere avhengig av fiberinngangsvekt og fyllingstype. Samtidig øker det sannsynligvis med alderen på banen. Nåværende estimater varierer fra omtrent 50 kg til over 1 tonn per år. I hvilken grad disse tapene blir sluppet ut, fanget som avfall under vedlikeholdsarbeid eller forblir i kunstgresset, ikke undersøkt. Det imidlertid åpenbart at spredningen via spillere spiller en spesielt stor rolle. En anbefaling til produsentene at informasjon om kunstgressens holdbarhet skal gis i form av kvantitative fibertap over levetiden og per år i produktdataark. Samtidig bør disse kravene inkluderes i spesifikasjoner og tilsvarende garantier avtalt. European Chemicals Agency eller nasjonale miljømyndigheter bør vurdere om slitasje av plast i applikasjoner, representert ved fibertap i kunstgressfelt, kan også tas i betraktning i fremtidige begrensningsprosedyrer. Hva frigjøringsveiene til fyllmaterialet, og hvor blir det? Gummigranulat slippes ut fra kunstgressfelt og finnes nesten overalt i miljøet på banen. Sterk vind og kraftig regn fører til at utslippet sprer seg utover området rundt banen, da de gummikornene finnes på utilgjengelige punkter noen ganger veldig langt fra banen. Innfyllingsmaterialet havner ofte på naturlige eller kunstige barrierer, for eksempel grønne områder eller strukturer, som forhindrer videre mobilitet av utfyllingen. Store mengder granulater kan samle seg i området rundt uten å være synlig. Stedet hvor utfyllingen ender avhenger av utformingen av banen, omgivelsene og de geografiske forholdene. For å begrense disse frigjøringsveiene må stigningsmiljøet utformes ved hjelp av barrierer på en slik måte at spredningen av fylling forhindres og uunngåelige tap blir returnert til banen eller kastet. De tilsvarende spesifikasjonene bør inkluderes i normer, standarder og kvalitetsmerker, der det ikke skal være relatert til designen, men ytelsen for å gi produsentene frihet til å utvikle innovative og effektive løsninger. For å forhindre spredning av granulater og fibre fra spillere, må passende tekniske og organisatoriske tiltak vurderes, og spillernes bevissthet og ansvar i den forstand må løses. Hva andre miljøeffekter av kunstgress? Kunstige torvplasser overholder i stor grad grenseverdiene for forskjellige miljøgifter. Noen få studier viser at grenseverdiene overskredet for individuelle tungmetaller. Likevel det forskjeller mellom forskjellige materielle alternativer og diskusjoner, og studier om miljøgifter fortsetter. I tillegg til ytelsen, bør den kritiske vurderingen også angå de elastiske lagene og kunstgressfibrene. I tillegg mulig overoppheting av kunstgressfelt og deres relevans for det urbane mikroklimaet, samt vannbehovet for å motvirke disse effektene, bør betraktes som en del av forhåndsplanleggingsprosessen. Anbefalingene her at kunstgressbaner har lang levetid og ideelt resirkulert på slutten av livet, høye standarder bør settes for at materialene skal være fri for miljøgifter, som går utover gjeldende lovkrav. Dette krever tilsvarende spesifikasjoner i utlysningene. Disse skal ikke bare gjelde for fyllinger, men også for fibrene og dempesystemet. Det bør sjekkes om tilstrekkelige mengder vann tilgjengelig for avkjøling av banen om sommeren.
Dette bør inkluderes i den økologiske og økonomiske vurderingen. Hva er standarden for resirkulering? Kunstgressindustrien streber etter en mest mulig mekanisk resirkulering av kunstgresset og også av det elastiske baselaget. En lukket sløyfe tilnærming for hele kunstgresset eller til og med individuelle komponenter, med unntak av utfyllingssand, er ennå ikke tydelig. Mekanisk resirkulering vil resultere i høyere levetidskostnader, og resirkulering av eltgranulater fra kunstgressfelt kan konkurrere med direkte resirkulering av dekkgranulater. De sentrale anbefalingene om dette aspektet skal omfatte tilstrekkelige bestemmelser for restaurering, gjenvinning eller avhending av kunstgresset ved livets slutt. Gjenvinningsgraden og resirkulerbarheten til alle komponenter skal være en del av produktbeskrivelsen og spesifikasjonene. Et rammeverk er nødvendig for å favorisere de beste gjenvinningsveiene for eltgranulater, både økologisk og miljømessig. Avhengig av type kunstgress, varierer karbonavtrykket mellom 9,4 og 29,5 kg CO2 EKV i timen spilt på et 7500 kvadratmeter felt. Det avhenger sterkt av valgt utfylling. Som et biogent materiale har kork et lavere CO2-fotavtrykk sammenlignet med fossilbaserte fyllmaterialer. Utslippene av klimagasser forbundet med avhenning er spesielt relevante for utfyllingstyper som SPR, EPDM eller TPE. Gjenvinning av høy kvalitet av komponenter og lengre levetid for fyllmaterialet og dempingssystemet kan redusere karbonavtrykket betydelig. Her anbefaler vi at tillatte karbonavtrykk over livssyklusen eller i det minste produksjonsfasen skal spesifiseres i utlysninger og spesifikasjoner. Beregningen deres bør utføres som en del av miljøerklæringer for kunstgressystemer. De tillatte verdiene bør reduseres til under 10 kg CO2 EKV M2. Normene, standardene og kvalitetsetikettene går neppe utover de lovlige minimumskravene i miljøkravene. Mikroplastutslipp i form av fibre og granulater adresseres bare marginalt og uten mål. Ettersom miljøforskrifter ofte blir strengere over tid og etter hvert som mer kunnskap er oppnådd, har standardene som er relevante for kunstgressplasser ennå ikke skapt tilstrekkelig planleggingssikkerhet for verken produsenter eller operatører. Som følge av dette er den klare anbefalingen kvalitetsmerker for kunstgressbaner må inneholde krevende miljømål som går utover lovbestemmelsene. Disse kvalitetsmerkene sikrer at leverandørene og produsentene oppfyller forventningene når det gjelder miljøkompatibilitet på lang sikt. For å unngå en konkurransevridende situasjon, må det sikres at normer, standarder og kvalitetsmerker ikke definerer konstruksjonsformer, men heller krevende og målbare miljømål. Med denne informasjonen er vi på slutten av webinaret vårt. Vi håper informasjonen vil hjelpe deg og ønsker deg lykke til og god suksess med å installere og opprettholde din perfekte tonehøyde. Vennligst vurder de to andre webinarene fra Skstriker-prosjektet og følg oss på sosiale medier. Den økonomiske støtten gitt av Erasmus, programmet i EU, er kjent. Dette materialet er basert på det refererte verket, og forfatteren gir ingen garantier, eller påtar seg noe ansvar eller ansvar for informasjon om privateide rettigheter.